Här håller vi på med tema energi och klima. Dette temaet er ganske stort. Jeg har snakket om vær, jeg har snakket om klima og klimaendringer, og så har vi snakket om energi, og så har vi snakket om mulige løsninger på hvordan vi skal løse klimaproblemene i fremtiden. Så nå er det opp til alle å velge seg en oppgave innenfor det vi er temaene. Ja. Vi har fått litt informasjon, og så har den damen hatt et foredrag. Vi skal da lage presentasjoner. Vi jobber med klima og vær og litt mer. Det ser du folk fra BKK som, ja, som guider oss her. Så vi skal bare, ja, vi har noen sånne oppgaver at vi skal jobbe med research litt og lage presentasjoner og litt sånt.